Dette en SMS. Og dette en mobil. Hver dag sendes det over 17 millioner SMS'er fra mobiltelefoner i Norge. Noen informative, noen kryptiske, og noen snakker for seg selv. De tikker inn og sendes ut til alle døgnets tider. Også når du på jobb og sitter foran en dataskjerm. Dette SMS Plus. Et eget program til PC og Mac som lar deg motta og sende SMS på din maskin. Sånn her fungerer det. Last ned og installer programmet. Et SMS Plus-ikon legger seg i menylinjen, og du i gang. Dataen skrudd på, SMS Plus skrudd på. Innkommende SMS vises oppe i hjørnet på maskinen din. For å svare, skriver du svarfeltet og trykker Enter. Ønsker du ikke å vise SMS-teksten eller droppe lyden, kan du enkelt endre dette. Klikk på innstillinger og velg de innstillingene du vil ha. Å sende SMS like enkelt. Klikk på SMS Plus-ikonet, velg mottaker, skriv og send. SMS'ene du mottar kommer selvfølgelig også på mobilen din. Og SMS-historikken lagres slik at du enkelt har tilgang til den. Sånn. Nå slipper du å dra fra mobilen når du jobber på dataen. Du skriver på tastaturet og har full oversikt. Last ned SMS Plus på smsplus.no. SMS Plus fra Komoyo. SMS gjort enklere, raskere og smartere. I samarbeid med Telenor.